Konkurranse er gøy. Den følelsen av å lykkes og vinne, den er veldig god. Det skal være litt melkesyre. Det kjenner vi jo på i de utfordringene som vi står overfor i industrien. Det er tungt å endre seg, men det må til. Skal vi vinne på verdensmarkedet, så må vi gjøre det. Det er jo en kamp hele tiden. Konkurransen den blir sterkere. Og vi skal konkurrere med sterke aktører, både nasjonalt og internasjonalt. Og da er det viktig å være flere som kan være sammen om å klare den konkurransen. For det er en konkurranse. Det er det det er. Hele tiden. Det å få en forståelse av markedssituasjon, utvikling, informasjon, utdanning, veldig viktig. Og Eideklyngen kan hjelpe bedrifter til å forstå konkret hva skal til, og hva må gjøres for å være konkurransedyktige. Jeg liker utfordringer. Jeg liker å jobbe sammen, få til noe, se at andre trives. Jeg liker å jobbe i Saint-Gobain i en internasjonalt stort konsern. Treffe andre fra andre land, oppleve andre kulturer. Og det er jo gøy å lykkes. Den følelsen av å lykkes er veldig god.